Ja, skal vi snakke om infeksjoner i bevegelsesapparatet. Første eksempelet vårt en gutt på 16 år som drev idrett, og han fikk smerter i hælen da han strakk litt skikkelig kraftig ut. Han kom først på røntgenundersøkelse, og bildet ble tolka som helt normalt. Han fikk behandling med betennelsesdempende medisiner og ble litt bedre og så verre igjen. Så tenkte man at han kanskje hadde en bursitt, og han fikk kortikosteroider som injeksjon. Kort var det bedre, men så verre på nytt. Og man lurte da på om han kanskje kunne ha en tendinitt eller kanskje en akillessenruptur. Så han kom på MR, og da finner vi til vår overraskelse at det er benmargsødem i nesten hele kalkanus. Og vi ser også den trigonale fettputen over, hvor det også er betennelse. Vi tok pasienten til CT med en gang, og da finner vi de tre tingene som er typisk å se på CT ved infeksjon. For det første så ser vi her at det er ødelagt kortikalis. Diskontinuerlig, det er en oppklaring i spongiosa også. Og så ser vi at det er generelt nedsatt kalkholdighet i store deler av knokkelen, sammenlignet med den friske siden her. Det er en annen projeksjon, og vi ser de samme tingene. Destruert kortikalis, destruert spongiosa og en generelt nedsatt kalkholdighet. Og så vidt kan man ane det at det er litt ødem, litt bløtdelsøkning her på medialsiden i forhold til den andre siden. Det er ganske lite forskjell. Her var infeksjonen så alvorlig at man valgte å fjerne infisert bein. Vi ser at man har tatt bort her oppe. MR-bildet viser at det er to destruksjoner her. Man kan jo lure på om det sitter igjen en destruksjon her med infisert bein som ikke ble fjernet. Det får de senere kontrollene vise oss. Når vi ser på bildet som ble tatt primært, sammenlignet med det postoperative, så ser vi at det er en forskjell i kalkholdighet her også. I hvert fall kan det se sånn ut. Og pasienten ble operert og fikk medisiner, så har han jo blitt kvitt mesteparten av sin infeksjon, og han har fått en normal kalkholdighet. Mulig kan det være teknisk betinget, men vi kan også lure på om det er litt nedsatt kalkholdighet her. Det kunne kanskje ha vært lurt, som det heter på klokskap, at man hadde tatt røntgenbildet av den andre foten til sammenligning, for lettere å kunne sett demineraliseringen. Gammel dame som ble innlagt med infeksjon, ukjent fokus. Hun hadde vondt i ryggen, men det hadde hun hatt lenge, så det er ikke sikkert at det hadde noen ting med hennes infeksjon å gjøre. Blodkulturene viste at det var levende bakterier i blodbanen. Det ble tatt røntgenbilder den 4. august, og de ble tolka som degenerasjon, men ellers ikke noe spesielt. Smertene varte ved 2 måneder. Man visste fortsatt ikke hvor infeksjonen var. Det ble tatt nytt bilde den 2. oktober, og det ble også tolka som normalt. Som kanskje ikke var helt riktig, det skal vi se litt nærmere på. 3 dager senere kom pasienten på MR, og det da ble vist benmargsødem i de 2 nederste virvlene, som vi ser med lyst. Og mellomvirvelskiven er også lysere enn de andre. Så det er antagelig infeksjon både i mellomvirvelskiver og i bein. På T1 ser vi at alt ser bare mørkt ut, men så når vi gir kontrast, så ser vi at det lader opp i beinvevet, og det lader også litt opp i skiven, men inni skiven så er det et lite område som ikke tar opp kontrast, og det tolker vi da som en absess, eller mikroabsess, inne i mellomvirvelskiven. Det kan være viktig å vite i tilfelle man skulle tenke på å drenere en absess for å få pasienten fortere frisk. Når vi da ser tilbake på røntgenbildet og vet nøyaktig hvor vi skulle se, så kan vi nok se her at mellomvirvelskiven er
forviska her og her, mens det var da mer til stede her og her. Dette en annen dame, ikke fullt så gammel, 72 år. Hun hadde mellomørebetennelse og frostanfall og høy feber. Og så hadde hun også smerter i ryggen. Det hadde hun nok også hatt tidligere. Der er det en god del degenerasjons-CV. Vi kan ikke se noen destruksjoner her. Så var dette en fredag ettermiddag, og vi hadde dårlig tid, og vi gjorde en litt forenklet MR-undersøkelse, mest bare for å utelukke at pasienten hadde en svær infeksjon. Og vi ser beinmargen her, den gir et veldig lavt signal, som tegn på at det ikke er noen benmargsødem der, så vi fant ut at den hadde ikke noen sånn stor blomstrende spondylodiskitt i alle fall. Og det var det vi rakk den dagen. Så gjorde vi undersøkelsen litt bedre på neste mandag, og da ser vi her nede at det er kontrastopptak i fasettleddene i nedre lumbalkolumna. Og det er kanskje et lite område her som ikke tar opp kontrast også, så vi fant da ut at det var en artritt med en liten absess. Dette er en atskillig yngre dame som kom med smerter og hevelse i det venstre sternoklavikularleddet. Og hun hadde en spesiell form for psoriasis, som vi kaller pustulosis palmoplantaris. De får noen ganger en egen artritt som da til sammen utgjør det vi kaller SAFO-syndrom. Det er en sykdom som minner om psoriasisartritt. Kanskje det er, ja, det er ikke så godt å si om det er en egen sykdom eller om det er en egen form for psoriasisartritt bare. Her ser vi da sternoklavikularleddene, og det er masse kontrastopptak i leddet på den syke siden. I koronalplan så kan vi se at det er kontrastopptak langs periost, også et stykke bort fra leddet. Det er et tegn da som er typisk for psoriasisartritt og for morbus reiter. Denne spesielle sykdommen kan til dels være forårsaket av bakterier. Vi tolker det vanligvis som en artritt, men det kan være at sykdommen noen ganger også kompliseres ved en bakterieinfeksjon. Vi kan ikke stille slik diagnose uten å ha tatt en beinbiopsi for en dyrkning. Og det gjorde vi i dette tilfellet. Sete Verleda tok en skikkelig bit ut av klavikula, og der viste det seg at det var akkurat denne spesielle bakterien, propionebakterium acne. Og da behandler man med tetraciklin, og noen ganger så blir pasienten i hvert fall noe bedre av det.